Velkommen til ukens WebTV og dagens markedsrapport fra Investec mandag 19. september. Vi har hatt en negativ uke på børsene og flere indekser tester nå viktige støttenivå. Vi skal blant annet se på det tekniske bildet for Oslo Børs, Stockholmsbørsen og København Fondsbørs. I tillegg så skal vi innom Gjensidige som gikk inn i modellporteføljen på fredag. Men aller først så starter vi med amerikanske markedet og S&P 500. Og det ble en negativ utvikling for S&P 500 på fredag. Indeksen falt 0,7% til en sluttnotering på 3873 poeng. For ukens medlemmer viste indeksen en nedgang på 4,8%. S&P 500 ligger en fallende trend på mellomlang sikt. Det viser at investorene stadig har solgt seg ut av markedet. Indeksen har brutt et støttenivå på kort sikt og gitt et salgssignal fra en kortsiktig trading range. Indeksen har støtte ved ca. 3670 poeng og motstand ved 4170 poeng. Indeksen anses samlet sett teknisk svagt negativ på middelslags sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Linløkken som skal se på Gjensidige som gikk inn i modellporteføljen på fredag, blant annet for å redusere volatiliteten i porteføljen, men aller først blir det en titt på Oslo Børs. Så det var jo en liten nedgang i går. Det har vært en litt større nedgang hvis vi ser på 2-3 ukers sikt. Men ser vi på ett års sikt så er det veldig sidelengs her. Så det er egentlig en liten forandring nå. Vi har jo hatt en neutral anbefaling på hovedindeksen og Oslo Børs en god stund. Og det er ingen forandring der. Det er fortsatt disse nivåene som gjelder da. Fra med 11,50 til 11,76, der er det støtte. Og vid brudd under 11,50 så vil det jo vise at investorene da har fortsatt å selge til tross for at kursene da er lavere enn de har vært på over et år. Så det vil være negativt hvis kursen bryter under 11,50 salgssignal. Motsatt så har vi jo topper her da på 12,85, 12,87, 12,81. Så får vi brudd over de nivåene, da indikerer jo det at selskapene går bra, tjener mye penger. Og at investorene kjøper tross høyere kurser enn på lenge, så det vil jo da være positivt. Men indeksen ligger mellom disse nivåene, så det er ganske nøytralt teknisk. Vi skal se på helseindeksen. Den kortsiktige helseindeksen har falt mye, bundet på 26 cirka, steget litt grann. Og langsiktig, den har egentlig vært svagt fallende over et år. Og er på 37 cirka. Så det er en overvekt nå av pessimister blant investorene på børsen ifølge Hefse-indeksene. Det veies opp av innsiderne. De er veldig positive. Jeg skrev til Dagens Næringsliv her i begynnelsen av uka, og da var det den høyeste optimismen siden 2011 faktisk. Hvis vi så på de kvartalsvise tallene. Så veldig høy kjøpsandel blant direktører og styremedlemmer som handler i egne selskaper. Det er det jo, det er jo nesten alltid en overvekt av kjøp, men nå er det større overvekt enn vanlig. Og det er mange selskaper som er positive da på innsidehandler. Så det er et viktig grunnlag når vi skal anbefale aksjer. Men samlet så har vi da en nøytral anbefaling på Oslo Børs på 1-6 måneders sikt. Men da kan vi se nærmere på modellporteføljen og da Gjensidige som kommer inn i stedet for Aker Solutions. Så viktig argument er da at den har lav risiko-CV. Den har svingt med bare 7,6%, så det er jo en tredjedel, mellom en tredjedel og halvparten av det Aker Solutions har. Så det reduserer risikoen i porteføljen når vi bytter ut den. Så ser vi at den har en svagt stigende trendkanal her på mellomlang sikt. Og den har også en svagt stigende trendkanal på kort sikt. Så har den reagert litt tilbake nå. Men det er også ganske god støtte her mellom 199 og 201. Så da er det nok en del investorer som har sett at Gjensidige har det billig når den har vært nede på disse nivåene, og som da kan stå klare til å kjøpe mer hvis den skulle falle videre. Så vi tenker at den er et godt kjøp nå,
og det da lav risiko ensidig. Så den går inn i modellportføljen. Vi ser også det innsidekjøp her, skal vi se. Det har vært en god del innsidekjøp i år. Blant annet CEO Helge Leiro Båstad og CFO Jostein Amdal, altså direktøren og finansdirektøren. De kjøpte aksjer her tidligere i år. På kurser rundt 200 ser vi. Alle disse kjøpene her tidligere i år, og også i desember i fjor faktisk. Så det indikerer at sentrale nøkkelmedarbeidere som har god kunnskap om gjensidige og markedet, de har da gått inn med egne sparepenger og tilsier at de tenker kursen var billig på de nivåene. Så fundamentalt billig. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Gjensidige Forsikring, og det ble en negativ utvikling for Gjensidige på fredag. Aksjen falt med 1,7%. Det ble også et fall for Oslo Børs, og Oslo Børs falt ned til 1175 poeng etter en nedgang på 2,4%. For ukesmedlet viste indeksen en nedgang på 2,7%. Indeksen har med dette falt for fjerde dag på rad. Går vi videre og tar en titt på København Fondsbørs, så ble det en negativ utvikling der på fredag. OMX Copenhagen 25 hadde et kraftig fall ned til 1725 poeng etter en nedgang på 2,6%. Indeksen har ikke falt mer på en dag siden 1. september, da var den ned 3,3%. For uken som helhet viste indeksen en nedgang på 6,3%. Dette var fjerde dag på rad indeksen falt. København Fondsbørs ligger i en fallende trend og brøt støttenivået ved 1750 poeng. Dette vil nå være et motstandsnivå, og vi finner neste støtte ved 1690 poeng. Indeksen er samlet sett teknisk svak negativ på middels lang sikt. Går vi videre og ser på Stockholmsbørsen, så ble det også et kraftig fall her på fredag. Indeksen falt med 1,4% til en sluttnotering på 742 poeng. Indeksen har ikke vært lavere siden 5. juli. For ukens meldet viste indeksen en nedgang på 3,4%. Dette var også fjerde dag på rad, indeksen falt her. Stockholmsbørsen ligger i en fallende trend på mellomlang sikt og nærmer seg nå et støttenivå ved 734 poeng. Dette blir et viktig nivå å følge med på, for vi brudd gjennom dette helst på økt volum, så vil det være et klart salgssignal. Indeksen er samlet sett teknisk svak negativ på middelslang sikt. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyser eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn er Espen Grønstad. På gjensyn.